Da er vi tilbake til Valdresmål, en norsk program av Aldersavisa. I dag så skal vi få vite hva de tre forrige ordene betyr. Ja, det var å lovere. Da går du slik veldig rolig og sakte, tar det veldig med ro. Da sier vi at han, han gikk og loverte. Altså han bare gikk og kosa seg eller tok det helt med ro. Det bar i lange drag, det er at det, det tok sin tid. Rett og slett. Det gikk litt lengre tid på en ting enn det som var tenkt. Da bar det i lange drag. Og kvovne, det er da at en Det kan jo være så varmt at en nesten ikke får puste. Da sier vi at det er så varmt i hele på Kvovna. Ja, jeg holder ikke på å kvovne i dag i hvert fall. Da er det så kaldt at snart så blir det dårlig føre. I dag så har vi tre nye ord også. Ja, Det er uh, uvedtatt. Og uh, svelg i dyregyllen. Og reisebust. Den er grei. Da, da får vi vite hva de ordene betyr i morgen. Så hvis du vil vite det også, så følg med.